Hei, mitt navn Thomas, og hjertelig velkommen tilbake til Sonor sin YouTube-kanal. På en solfullt øy midt i Stillehavet finner man Hawaii og Hawaii Pacific University. Dette et av USAs mest multikulturelle universitet, og vi skal se litt nærmere på studier i dette paradiset, men det blir først etter intro. Her finner du perlehvite strender, solnedganger som tar pusten fra deg, og de varmeste menneskene du noensinne kommer til å møte. Og sist, men ikke minst, et universitet som vil sørge for at du lykkes. HPU et perfekt studiested for deg som ønsker å gjøre noe annerledes. Som ønsker praktisk erfaring og nye perspektiver på verden. Bare pass på, for det kommer til å bli vanskelig å forlate paradis når du først har reist dit. HPU annerledes. Her kommer du ikke til å bare bli undervist av professorer som ledende innenfor sine akademiske felt, men også personer som har praktisk erfaring fra de ulike industriene som universitetet tilbyr undervisning i. Med andre ord så vil du også få muligheten til å knytte et nettverk til de personene som ledende innenfor sine fagfelt. Undervisningen ved HPU består av mye mer enn bare forelesninger og lærebøker. Fagene praktiske og interaktive, og du får garantert god kontakt med de som underviser deg. Her har de skapt en intim atmosfære og et intimt læringsmiljø, og der den gjennomsnittlige klassestørrelsen på bare 17 studenter. Best av alt, du får alt dette til en rimelig pris. HPU har egne stipender for skandinaviske søkere. Dette gjelder enten du tar en hel grad ved HPU, eller om du reiser til Stillehavsøya for et semester eller to. Man kan også få det som kalles for advanced standing ved HPU. Det betyr at du kan få godkjent en del fag fra videregående, slik at du potensielt kan fullføre en grad på 3 i stedet for 4 år, som normen i USA. På den måten så kan du spare både ytterligere tid og penger, og for mer informasjon om hvordan du søker deg til HPU, mer informasjon om stipendene og mer informasjon om dette med advanced standing, så anbefaler jeg at du tar kontakt med en studieveileder i Sonor. Den enkleste måten å komme i kontakt med oss på å fylle inn et kontaktskjema via nettsiden vår www.sonor.no. Blant de mest populære fagene ved HPU finner man fag som business, biologi og marinbiologi. Men du kan også studere alt fra diplomati til miljøstudier. HPU tilbyr til sammen 33 undergraduate programs og 18 graduate programs. Særlig høyt rangert deres marine science og environmental science majors. Ønsker du opptak ved et av disse studieprogrammene, kan det være at universitetet stiller litt ekstra fagkrav, men generelt for opptak på HPU kreves rundt 4 i snitt og en 4 i engelsk fra VG1. Downtown Campus, eller hovedcampuset til HPU, ligger midt i Honolulu Business District. Dette episenteret for stillehavspolitikk og business. Tenk skyskrapere som speiler seg i vannet, og en stor moderne havn. Denne delen av campus består av 3 hovedbygninger. Pioneer Plaza, Aloha Town Marketplace og Waterfront Plaza. Her finner du HPU's College of Business og College of Liberal Arts. Det her de fleste norske studentene studerer. Beliggenheten en stor fordel. Ved å samle flertall av studenter og campusfasilitetene i sentrum spiller HPU en viktig rolle i bylivet. De har tett samarbeid med de viktigste bedriftene i Honolulu, og det betyr at de kan legge til rette for praksis under studiene. Hawaii Loa Campus ligger ca. 12 kilometer utenfor sentrum, rett ved det som beskrives som de grønne fjellene, eller Kolaufjellene. Her finner du College of Natural and Computational Science og College of Health and Society. I tillegg finner man også mange General Education Courses sted ved dette campuset. Oceanic Institute, der de forsker på havbruk, bioteknologi og kystressursforvaltning, ligger ved Makapu Point og ser utover havet. Hvis du studerer marine fag, vil du tilbringe mye av tiden ved dette forskningssenteret. Og du kan se mer av Hawaii og HPU ved å sjekke ut denne videoen. Hawaii Pacific University ligger midt på øya Oahu, som den tredje største øyen i delstaten Hawaii.
Hovedstaden Honolulu en utpost midt i Stillehavet. Nærmeste fastland ligger hele 3783 kilometer unna i Kalifornien. Likevel bor det rundt 390.000 mennesker i Honolulu og en halvannen million mennesker på Hawaii, i det som regnes som USAs beste stat å bo. Honolulu regnes blant verdens lykkeligste byer og USAs nest tryggeste by. På HPU går det rundt 5000 studenter, hvorav 500 av disse internasjonale studenter og rundt 60 nordmenn. På vår nettside finner du mer informasjon om HPU og studier i utlandet for øvrig. Legg også gjerne igjen en kommentar under denne videoen dersom du har spørsmål eller ønsker å komme med tips og ønsker om hvilke temaer eller universitet vi skal se nærmere på i fremtiden. Klikker du deg inn på nettsiden vår kan du også bli bedre kjent med Aurora som studerer business ved HPU. Les hennes studiebrev og hva våre studenter sier om sine studieopplevelser i utlandet på vår nettside. Helt til slutt så vil jeg også oppfordre deg til å abonnere på kanalen, slik at du ikke går glipp av nyttig informasjon som vi publiserer her. Og sist, men ikke minst, så vil jeg ønske deg et riktig godt studievalg, og lykke til med søkingen.